어머. No. What? Hanai! He had me stuck in a bush. Oh shit, no. The light. I'm not calm. Sure, you can still snipe the shit out of it. Oh, he is so hurt. Han gadd ikke å deale meg akkurat nå. Jeg bare stengte meg. Bullshit, den har jeg ikke hittet. Partner sitter rett bak. Blir skjøtt bakfra også. Faen, jeg trenger med ramme. Ja! Fittetryner da! Jeg må bare krysse her det bare, liksom. Og da blir du wet. Da blir du wet. Jeg kommer til å dø. Åh! Det var isbjørnen, han kom bare rett foran her. Den er så pass på. Nei, hvordan er det? I busken. Ta gutta. Hva da? Skjer det, bro? Har dere noe scrap, eller? Har dere scrap? Jeg har 10 på meg, skal du ha? Gjerne. Halla, hvorfor? Nei, hva? Ja, jeg lutte han. Hæ? Jeg lutte han. Nå løper vi.